Ja, det å få være med og bygge Powerhouse Telemark, det er jeg veldig stolt av. Jeg koser meg hver gang jeg kjører forbi, for å si det sånn. Jeg synes det er artig å se på. Det er nesten som jeg tar en ekstra runde i rundkjøringen bare for å få ta seg det en gang til. Så jeg synes det er et kjempebygg, og det er så mange som sier det samme som jeg snakker med. Å bygge et Powerhouse her i Telemark i Porsgrunn tror vi betyr veldig mye for de som bor her, og for alle leverandørene til et sånt bygg. Vi opplever at andre blir litt modigere i sine valg, så vi håper at dette er med å inspirere andre til å gjøre det samme som oss. Ja, altså, i det bygget her så har vi jo to fasader som heller 7 grader utover. I tillegg så har vi et sånt overheng over inngangspartiet som har glass aluminium, som ligger faktisk 45 grader utover. Og det setter også krav til de som skal utføre dette. Det setter krav til godt håndverk, og jeg er veldig fornøyd med resultatet. Jeg tenker jo det at det å Skanska er så fremoverlent i forhold til miljøaspektet. Det er veldig viktig for meg. Jeg er veldig opptatt av det selv, og jeg synes det er jo det fint å kunne bidra til et bedre miljø og det grønne skiftet. Så jeg ser veldig positivt på at Skanska og byggebransjen kan bidra med sitt, da, og virkelig sette det i fokus. I R8 satser vi på klimaambisiøse bygg fordi våre leietakere etterspør det. Vi opplever at kommunen ønsker denne type bygg, og ikke minst så ser vi også at investorer etterspør slike investeringer. Så for vår del så er dette enkelt, og i tillegg så er det veldig bra for samfunnet. Våre ambisjoner er rett og slett å pushe grenser. Et powerhouse, det øker kompetansen til alle som er involvert. Vi må lære mer. Vi har lært masse om bærekraft, om CO2 i materialene. Vi har lært om BREEAM, og det er kanskje det vi trekker fram som mest spesielt med dette bygget her. I dette prosjektet her så har jo teamet stått på, virkelig. Vi har vært nødt til å strekke oss langt, både sent og tidlig, for å få dette i mål. Og alle våre fagarbeidere har gjort en kjempegod jobb. Jeg er virkelig stolt av de, altså.